Hallo, Løken. Hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. I dag skal jeg faktisk lage mat. Og det vi skal lage i dag, det er en liten fin kombinasjon. Vi skal nemlig lage pølse i vaffel. Pølse med vaffel. Hvis det vi skal starte med er selve vaffelet. Det kjenner ikke til at... Det kjenner ikke til mine fargerike vaffler. For nå skal vi lage det vanlig. Vanlig vaffel i det, men ikke noe spist som noe som helst. Det er Martin. Yes, det jeg skal gjøre nå, det er at vi kan sette i gang med å varme opp vaffelhjernet. Sånn. Og så har vi smøret her når vi skal smøre litt på hjernet da. Mens vaffelhjernet varmes opp, så tror vi vi får bare hoppe over til den andre delen. Det er å ha videpølser oppi gryta med vann. Og at vi velger faktisk videpølser, for det er mye enklere. Ja. Sånn. Og da er det bare å ha den oppi gryta her, sånn. Det blir vel bare 8 da, men ja. Det går vel greit det. Så. Da er det bare å la den stå og vente, og så begynne å koke litt. Og imens da, så er det bare å gjøre seg til å lage vafler. Ja, da er det bare å helle seg over hele døde. Ja. Og så en liten tips fra mamma, det er å ha sånne laurbærblader oppi pølsegryta her. For da vil du få litt sånt aroma eller noe annet. En god og bedre smak. Sånn. Og når det begynner å koke, så setter jeg bare på lokket, og så la pølsa være ned igjen. Sett på lokket, og så tar du pølsene av, så ligger de bare og trekker seg. Ja. Ja. Yes. Da er videpølsene ferdig dampet, eller ferdige. Og så er vaflene ferdige. Så nå skal vi bare prøve disse to samtidig. Vi får se på hvordan resultatet blir. Skal vi se. Dette blir thumbnail. Skal du jobbe ketchupet? Jo da. Det skal det. Ja, så er det. Ja, det går. Vi må ta det på utkanten nå først. Ok, here we go. Den er jo kjempegod da. Ja, med ketchup i vaffel og pølse, ja. Det er en kombinasjon vi aldri har prøvd før. Var det godt? Det er et rimelig god. Ok. Vel, hvis jeg har lyst til å prøve den kombinasjonen hjemme, så er det bare å kjøpe pakke med pølser, og så en ferdigmiksa vaffeløre. Så er det bare å følge på oppskriften selv da. Tusen takk for at dere så på Pandox-showet.
Nå får vi nyte oss resten her. Ha det bra. Trykk like og abonner og kommenter. Tonight we're running on the right track.